God dag, god dag. God dag, Bamsefar. Men jeg synes jo sannelig jeg hørte det var noen som sang også. Ja, det var meg, Bamsefar. Jeg sang den grønnsaksvisevisen jeg lærte av Bjørnemor. Ja. Men det var jo Bjørnemors onkel som alltid sang på den sangen. Ja, han er veldig klok. Jeg synes det bare bær og grønnsaker. Stor og sterk var han også, ja. Han ble vel nesten 100 år, tror jeg. Såpass. Ja, men tenk så godt det ville være her i skogen hvis alle bare kunne være venner. Så kunne de store hjelpe de store. Hvem som vil ha bare kjøtt og spise sine venner? Han blir så toven og så nøtt og får så stygge tenner. Men den som spiser kule rundt og knekker brød og kjøtt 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 og kjøtt. Han er som til å ta seg med jord, men vi kommer med her, for ikke finne det med sånne kroner. Ja, det er best som er god. Oi! Kratt, det er god, hallo! Jeg vet ikke hva det er du skal ha her. Jeg har ikke lykke av deg, det er ikke bra. Nei, ja. Jeg vet ikke, du får kjærlighet på filmen. Nei, jeg må huske på en av det farvel. Et skilt. Ja, vi kaller inn til et møte. Kult! Ja. Møte om hva da? Den loven jeg leste for deg da du spiste opp alle kakene mine. Ja. Den loven, ja. Den husker jeg ikke. Men du, Klatremus, kanskje du kunne tenke deg å fremføre denne loven her nå? Foran alle disse menneskene. Ja. Loven. Punkt 1. Alle dyrene i skogen skal være venner. Ja, bravo! Punkt 2. Ingen har lov til å spise hverandre. Det klapper vi for, ja. Det kommer ikke mye til rent her allikevel. Oi, ja. Punkt 3. Den som er kjære og kjære er bare det andre. Nei, nå får du slutte å tulle, Klatremus. Les den du, Morten. Ja. Punkt 3. Den som er doven og ikke finner mat selv, må ikke ta fra andre. Ja, nemlig. Men få mat, det kan man. Ja, det er noe ganske annet. Ja, men hva er det en fin lov, Morten? Ja. Du er så smart, du. Vi to, vi kunne blitt noe stort noe sammen. Hvis vi ikke var små mus. Ja. Lappen i været! Alle sammen som er for den nye, veldig, veldig viktige loven. Da vi se. 1, 2, 3. Ja, men det er jo disse alle sammen. Ja, det er flott. Da møter vi alle sammen, vi dyrene i skogen i morgen, for å vedta loven om fred mellom dyrene. Reven også. Ja, alle skal komme. Oi, oi! Det blir litt interessant, vet du, ja! Oi! Og etterpå må vi ha hurrafest! Ja, for Bamse, fyller ikke du 50 år omtrent på denne tida? Jo, det stemmer det. Ja. Bjørnemor er allerede i gang med pyntingen. Ja. Nei, da må vi ha en riktig fest her i skogen. Ja, med blåbærsaft og nøtter og gulrøtter og boller og pepperkaker og alt godt som finnes. Sant, ja. Og dans og musikk for alle dyrene i hele området. Ja, for i morgen blir det bursdagsfest hos Bamsefar i lia. For Bamse fyller 50 år omtrent på denne tida. Gamle snille Bamsen vår fyller 50 år i år. Hipp hurra for Bamsefar som er så snill og rar. Ja, og på festen så må vi ha fuglesang. Ja, kanskje vi har fugleorkester. Ja, og Bamse, du må gå rundt og hilse pent på alle dine gjester. Ja, men da blir jeg sånn. Ja, og jeg vet hva du skal gi gave fra oss musene i morgen. Må jeg? Ja.
Det blir en fin feiring i morgen, ikke sant? Nei. Se bamsen vår sove. Følg med nå, det er så gøy å tulle med bamsen. Honning! Honning! Det har vært en deilig dag. Tusen takk skal alle ha. Hipp hurra for bamsefar, som er så snill og rar. Takk for besøket.